Sånne degen, vær så gjes Erik en annen fyrre av Atlan, ta inn Olsje Vestertog i måte UEF. Destren var ekkelig at hamra byrja vi, og Asgårner måtte brinja seg vid tåle, tog det var lengt om mittel maltjansnær. Til et av heimali og i færfest tåla. Lise Bern, Jens Erik Rasmussen, var eisund og distnum, og til reisli han og lekker inn til Henrik Robertsen, 0-7 Vester og 8-8-0. Etter målet kom Mara Fera til stund. Til sært og helt svart ut til UEF, tog stort etter for Balak Sinko, 17-17 av Gula Kors, og nøyest her vi av Vatlund. Men Folfringa resta seg atter. Hennos Eliasen gjør kjøttet av etter Fruisbark, Nena Sarsic er trykker ensamhåndelig mot Malen, så sender Jøvnum 1-1. Johan Petra Stomko slipper heller ikke å leke disse løtnene, da han stått for leiklåd Eisenfærsut Anna Gula Korst. Men dette brøyder ikke på støvnene. Endelig utslittet just 1-1. Atter standet der sammen unga Køylie. Og atter herre oppe til sammen. Og det røysne klakksingar som få av fyrsta mannmålagan i Disnon. Kristoffer Jakobsen bjóva 4-8 sværlagar nå. Ut til Ol Kristiansen som kjem inn i Brostein og smekkar til. Men Vlada Filipovic fra Fodna. Go Brian Jacoy. Men hetta vær så tæn. Resten av Disnon vært så å si øynevis fersla med å malen og kjøtta mun blavo. Og hei Jakob Mikkelsen ikkje fyrir etter fyrir vi størspel så er steg ytla til. Hebjerger handa Debbie Steinelsen kjem restanda pura leiser. Øster Hansen tekker fruspark og inn i brosten er nødvendig hakster, men atter bjarger Jakob. Og atter her et døm i omkos og latter jeg spiller seg i jokken køyverina. Debes fra Nekplås, kommer til backlinjene, og inn i brosten langer en dente bøtten av tverstreie. Jo, det var bare en spørende grunn tøy når tofta menn finner hula. Stått for hula er det Johan Simon Edmundsson som kjøper køyverina i Høvbrudj. Snærer rundt om seg sjølvan, og så er han leiser, legger inn fire. Hese fyrer vi Jakob anka møvlegg at Akaita kastet seg fram og skaller bøtten i nede. 8-0. Og i sætna løg er det heimali som heldur fram að trusta. Atri hefur verjan trúblöggar við að stekka Johan Suimen. Hesi fyrir leikran inntil hann pura leysan Nenad Stankovic som bæra skal setja innar suina að. Ta gerir hann æsne, men bötrun fyrir pum. Suina fyrir búi Gregarsen að risa mögulega. Men atri vísi Jakob hvers góra hann kemur vel út og fyrir blokkera. 15 minútur spaldur af sætna lögge. Össur tekur fruspark. Og inn i brosten er Niklas Johansson Hagster, 2-0. Niklas er atter i fokus, 20 minutter 17. Kjemmer helder Harli og en av taklinger Rudolf Eliasen, domaren Georg Rasmussen er Ørendaleser, bøgnløys rett til å bli 8-3-slagaren. Nå har råknet vi av KU for å komme langt fram av Vettlund, og tar vår øyne over fløyre. Hette hendte ikke, og stegen er tofte menn nær vi hadde øtja. Men skalleren Jakaita fyrt bøgn fram vi. Beater Trishbaldi en finandist og vinner 2-0, han sier som ikke var 8 mal og lydel. Koi bottenly, og om det ikke får stig mot 0-7 Vester kommende vikeskifte, ja, så der Albertur i bottenen. AB hever en tors for oppgave i Gundadal i mot HB. Janus Johansen som fyrre spalt ved Havnamonnen er nivå Arjun, og fyrre første fyr rundt Jassi i Gundadal møter sin om fyrre rundt livfellavån. Han hever tog gav rat til sin nødvendig livfellavar over AB, Tui han veit hvordan torfførst det kan være å sitte opp under trusht og hjemme av et land. Utgangsstøy til åkken å være at halde tatt kanskje de første 20-30 minuttene her og frustrere å ha på og atna til at så vet man ikke hva skjer, så styrer det utvikler seg. Ja. Man kanskje får et heldig mål, men det kikker seg fullstendig. Takk til Kringe AP for å skått for Bekvind på en av veien. Potmore Johansen for Frysbarsk. Og innan 6 minutter er spalter. Rasmus Nalsø er Frysbarsk-sjef for en Kringe AP. Smekkar bøtten i malet og så er 1-0. Arjamen er ved trobladgående point etter malet. Tar missa bøtten av myene, T.E. Aristide fer ikke bøtten bortstår, og fra Benjaminsen røyner seg ved skåte, men Heien Steberg bjergar Mosterlian. Arjali hever ikke nekva svær at du vei. HB hever bøtten med en person av tøyene, og da AB endelig er færre målaga, tekker det ikke av. HB hever hin veginn betri farlaga til a spela seg fram til malmöulagar. Og særlig hendir nekka tar Reykjavík Poulsen hefur bulten. Han hefur ferin a sleppa fram i verjene, og neivur tar legge bulten av en fyrre. Bont fyrir stedjen atter vant i affer. Atter hese fer det Rasmus Nolse som tekur fruspark, hese fer rekkar han stongjinnan. Jeg held at vi var nokst tallinir, og eist av høyde finnja at enga male.
först panik för att få alla nästa. Vi hade flera chanser för att som det skulle på. Vi var ju att han håller igat att göra det samma mot det och så lyckades det bättre, känner jag. Och till också kött ut sötna håller inte alldeles spänningen rycker. Rasmus Nolse skjuter inte på mål hessefer och till sörst ändar balteren till Patlemo Johansson och så är 2-0 till hoppen. Ongen evig om att hoppen nu för att vinna. Och hoppjärnor har gott plås i uppe brottstöjnån. Fröer Benjaminsen är pura läsor och skorar till 3-0. Hotna sparskel hoppe att resa för ytla vart av Arjamonon. Men skotten och fejlar Ongen. Bjarne Jörgensen högger till och hoppe vid nu 4-0 utan att vara fantastisk hjälp. Korslene var godt øvrig Kjetan Reijo Svarstå, som atlas her alle tjotene i år. Ennes øyleie harst ut fra Disterbyrjan. Jonard Fredrisberg inn til Karlin på tenken, nær vi. Både løtje spalte mora sentraler enn i underfaren og dysten, og det visste seg å være farlig. Ennes øy åtte størstak vøtlen i fyrholdet. Et velspalt avlopp, Jan Inge Petersen og Boi Lørtsen spiller vel sammen. I 5 meter felt nå stender Jan Marsen Morsen til å frye på tepken, som bare skal sette innere og suje av. 8-0. 8. mål i år til Ungarn. Rona Vishinga og Birja og Anna Holag har du slept av. En ser av velløkende Jan Marsen Morsen finner på tepken, men gasset Tore Bjerger. Vishinga og Birja og finner strussvilja fram til i 17. Holagje. Andreas Lav Olsen för att lave in ensamhållet vid Böstman. Men Janne Fredsberg är 4 och ut till Hottna. Det här var att se när det var Dejbölst över i Dysnå. Sonny Olsen ligger i 4 och här finner Justin sina rätta steg. 8-8. Det är nog så lika som är av Dysnå. Vi är nog så överkonstruerade till inlägg och till debatt där som allt. Och det är det som vi det som kostar det. Måte testar ändå lukt till att grannarlinne för att stäva kvörsen och stiga. Men i alla sista minuten avgör unge Marsen Olsen distin. 2-8. Fullt stiga talt til Wuching, etter å se i tetsantist, har bæge linje vust og gåan strusvilja. Søgnast jarene har Mitchell Thomasen vært en faste parter av linjen til Ibis Streime. Og jarra Mitchell atter vi margeier, men hese fyr som venjer i kjapp i 36. Gjestene byrja vi en heldre veri kjendar i oppstilling, hetta Gjördi av Sundalagsmenn finner løglig iva og stortu dysnun fyrst og lødna. Her er Bøltren sender inn i Brostein. Trønd og vattnamar i 60 malen for ikke rettelig å boksa borster. Bøltren enda til Levi Hansen som langar til. Paul Arne Jakobsen bjørger i fyrst i Adlova. Bøltren fri utdattet til Levi som legger en fyr. Her Gudmund Nilsen og stuttar i fjærstå og skaller opp om. Han får inn en mal med Olaje. Vi der i Sødna Olaje og Gjestner er jo i Alobe. Arbeid sammen med Brima Koroma bjørger av i Vinstre. Legger ut til Hannes Torlefsson som smekker til. Men Ila Bø er 4 og vann den er av Hesund Sinne. Og i hinne enda noen er Heimalien Nervi. Arnbjørn Hansen som kom inn etter stedjen finner Brian Olsen. Han kommer inn i Brostein. Og hardt press her av 2 med på 60 i verilageren er en millimeter fra å legge ta bladsvarte fram om. Enda en ibestrema med å legge. Hans Paulo Samuelsen legger en 4. Men atter manglet av sørsta og skalleren fra Arnbjørn dreger ikke male. På 60 i verilageren lurte jeg atle tøyene. Her vinner tar bøltene mye vettelig og så færre tar i snære lopp. Brima Koroma vil spalte frier, men Gunnar Støy som atterverde i bestremme maler kommer vel ut og bjerger. Louis kommer i besekstet ved Asgårdner som møter Gunnar bjerger ved håndene, og Torskjell skulle finne rett kort. Men dommeren Ransen Djurus leder spillet Kåre Vujere. Men stått for i dette lag hever Ransen reier kort i all loftet. Besekstet ved verden vinner bølten, og Koroma sitter fyrre. Kommer frem av Mia Vødl i børst øyne lager etter, og da sier Leone Byggvinskalt frem ved Eila Bø ved han felter. Og jeg bestremmer Lise Bæren for sitt annet gula kort over Vustra Vødle. Senneste målagene dysten for Santos, den sentra fruspark mot Malnån.
Men Trønder får boksa bulten borster. Malleiser Jaunager middel nede på streim og på 36.